kommer jo til å dø I Afghanistan. Dø I Afghanistan? Ja, det kan vel ikke vi som flyselskap forholde oss til? Skal vi plutselig begynne å bake inn alle mulige potensielle etiske problemstillinger I vårt nei. Reglement da? Nei. Skal vi nei. Streike litt for klima hvis vi først det I gang? Nei, eller kanskje det, vise det ikke hallo, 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 hallo. Solidaritet med Palestinasaken? Okay. Jeg mener, hallo, dette jo Vent, helt opp skogen. Nu måste vi faktiskt bara tänka logiskt här. Så nu måste vi faktiskt ställa oss bakom det beslutet kaptenen har tagit. Ja. Ja, vi kan ju, ja, men vi kan ju inte skapa något tvivel om hans omdöme. Nej, selvfølgelig ikke. Jeg sier bare at hvis du går ut dit, så vil hun kanskje høre, det deg hun vil snakke med. Du må I hvert fall vurdere det koker der ute.